Hei, og velkommen til V65-tipsene til søndagens omgang her på Sørlandets Travpark. Det blir en litt kortere tipsending denne gangen her. Vi sliter litt med teknikken, men vi skal prøve å få trøkket ut av oss noe allikevel, Ingvar. Ja, vi skal prøve på det. Vi har forskjellige banker vi er på, og vi har også noen luringer som det er mat i. Spennende omgang, rett og slett. Ja, fantastisk omgang, kanskje. Ja. For å ikke bli historieløs, så er det faktisk kanskje en av de aller beste omgangene i dette året. Ja, Ingvar, du tar oss med til V65-5 du, når du skal finne en bank, en hest som har radet opp seire, men som står som uten, eller står uten seire siden juni. Ja, gjør det. Hatt litt uttur, galoppert litt, men denne gangen står hesten glimrende til, og han møter gode Steinfaks, blant annet, som står i bakspor på 20 meter tillegg. Jeg blir veldig overrasket om Solørsvarten feilfritt taper dette løpet, og synes det faktisk er en veldig fin bankekandidat til søndagens vanskelige omgang. Mm, jeg venter til V65-avslutningen med å finne min nummer 7, Suit var benet. Jeg synes det var strålende til treer bak gode hester som Buttercup og Tooltime på Bjerke her, og kjapp ut, skaffer seg en bra posisjon, kan kanskje bli kjørt til tet, og det er ikke all verdens motstand som han møter i dette løpet her, så jeg tror fort at vi får en seier til den godeste sutvalbenet i V65-avslutningen. Ja, noen dypinger må vi også trekke fram, Ingvar. Du har et par allerede ganske tidlig i omgangen. Ja, dypinger, det er vel ikke sånne voldsomme dypinger i starten, men vi starter med Barifar i første avdeling, som jeg synes var veldig bra nest sist mot Rafolo. Gikk utvendig for den hele veien og følte den ganske bra helt inn. Nå sist ble alt feil. Denne gangen synes jeg han møter billigere motstand. Så den Barifar synes jeg er veldig spennende med mesterhøytomt i vogna. Mm-hmm. Så i V65s andre avdeling synes jeg nummer 6, Khalid Merit, har et fint løp på papiret. Står bedre til på grunn av at hun har en litt mer urutinert rytter, men hun har nå ridd ca. 30-35 løp de to årene hun har ridd løp, og hun har vinnet fire av dem, så Ida Gunnarsen-Thomsen er ikke av de mest urutinerte som stiller til start i dette løpet. I V65s tredje avdeling så synes jeg nummer 1 Riverside Olimer står glimrende til. Sprint, korteste vei til mål er tet. Jeg tror Kolle velger å prøve på den varianten og vil prøve å sitte foran med Riverside Olimer i V65-3. Så er det V65-4, nummer 8 Heimelig Ina, galopperte. Uoffisielle klokke viste 1.28 siste 2000 meter, og går hun det til søndag, så er hun med på foto. Men selvfølgelig, hun er veldig galopplysten, men det blir ikke spilt mye i Toton, sånn som det ser ut tidlig i uka. Da ser det vel ut som vi fort kanskje kan få disse her inn på fatet, så bør det bety litt penger i kassa også. Ja, vi får inderlig håpe at vi kan reise kjæringa etter siste runde som vi egentlig ikke skal prate om, Rikard. Det er helt riktig. Men tipsene våre, de finner du i hvert fall på slutten av denne her, og lykke til!